Yes. Ja. Så ska du se. Vad ska du hugga väl? Jag visste inte så där. Ja. Ja. Det är oss. Hej Molly. Hej Molly. Hej, hej. Hej. Hej, så gøy. Jeg kommer for deg. Ja? Det er jo ikke hyggelig. Det er jo helt alt da, ja. Hvilken stemninger jeg er. Nei, jeg har det døyt. Jeg har ikke hyggelig. Ja, døyt. Vi tar jo noen øyne. Nå får vi det. Her er vi inne. Ja, er det du vakner etter? Nei, jeg kommer. Ja. Hva er det? Jeg klipper jo film sammen. Nå er du filmet med nok. Jeg kan godt skifte at jeg ikke må ha flikkvaren. Det var min tilgjengelig. Du vet her, nå er du filmet med nok, så nå kan jeg filme til. Jeg heter Frutja. Kan du komme og se da? Hva? Vi vet at det er en sak kul. Hva er det? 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 Two more thought jail, I live since me. Du fährst der Reihe, du liebst.